skulle jobbe. Hvilken verdensdel det du har skrevet om i dag? Jeg tror du... Er det Asia, eller? Ja. Hvilket land det du har skrevet om, da? Asia. Asia, det verdensdelen. Thailand, kanskje? Jeg. Du ser kanskje hvem... Afrika. Du gjetta hvilken verdensdel jeg ville skrive om. Men vet du hva? Jeg har bare glemt meg bort helt, ja. Jeg ble helt oppslukt i Afrika. For når jeg var ferdig med dette kartet i stad, det verdenskartet jeg lagde. Jeg har jo satt på Antarktis der. Jeg syns det var så fint. Du valgte jo Asia, den røde her. Men jeg måtte velge Afrika. Jeg elsker Afrika. Se den kjolen her. Den fikk jeg når jeg var i Uganda. Er det ikke fint? Kjede. Øredobben. Så jeg bare har rota meg bort i klesskapet og finner fram trommer og... Fordi jeg har jo tatt fram boken om, som alle sammen har fått denne uka her for å kunne gjøre hjemmeskole. Og jeg har valgt å skrive om Afrika. Og jeg har funnet at det er 55 land i Afrika. 55 land! Det er jo ikke plass til 55 land inni her. Så jeg måtte bare velge noen land da, som jeg ville skrive om. Jeg har skrevet navnet mitt her. Og så har jeg skrevet hvilken dato jeg startet. Jeg har startet i dag 23. Og hvilket land tror dere er det første landet jeg valgte å skrive om da? Uganda. Uganda! Jeg elsker Uganda også. Jeg har mange venner i Uganda til og med. Og der har jeg tegnet flagget til Uganda. Se, fint. Og så har jeg tegnet formen på landet til Uganda. Og så har jeg skrevet hva som er hovedstaden i Uganda. Og hovedstaden i Uganda, det er Kampala. Og de har faktisk over 42 millioner innbyggere. Det er veldig mange mennesker. Og de har ugandiske skilling. Og språket dem sist er swahili. Når jeg var der så snakket ikke jeg swahili i det hele tatt. Jeg skjønte ingenting av det. Jeg snakket engelsk, for de snakker veldig mye engelsk der også. Så har jeg tegnet en elefant. Fordi jeg synes elefantene var kjempefine når jeg var i Uganda. Men egentlig så kan ikke jeg så veldig mye om alle de andre landene i Afrika. Så jeg tenkte da, var dette her? For her er det enda flere sider som man kan skrive om de landene man har valgt i den verdensdelen man velger i boka om. Så jeg har skrevet om Tanzania også. Så ser dere, jeg har skrevet Tanzania i løkkeskrift. Jeg øver meg på løkke også. Og i Tanzania så er det en Z, og det er den vanskeligste løkkebokstaven jeg vet om. Men jeg har fått den til ganske bra, se. Den ser veldig rar ut egentlig, den Z-en når den er løkke. Her har jeg også fått med meg flagget og omrisset til landet Tanzania. Og Kilimanjaro, som er... 5895 meter er det. Ligger faktisk i Tanzania. Og det som er litt kult, det er at det flagget her, og det visste ikke jeg. Fargene står for havet, som er Tanzania. Det har litt hav. Veldig mange land i Afrika ligger, har nesten bare land rundt seg. Ligger mange land tett. Ja. Men de har hav. Og så har de grønn vegetasjon, og den svarte stripa betyr faktisk menneskene. Men siden jeg har holdt på med alt dette her av klær og trommer og drikke vann og koset meg, så har jeg ikke kommet så langt som før jeg begynte å danse sammen med Line, så begynte jeg på Madagaskar. Og der har jeg ikke kommet så langt enda. Jeg har finnet at Madagaskar faktisk er den fjerde største øya i verden. Fordi Madagaskar er en øy som ligger utenfor Afrika.
Nå er jeg veldig spent på hvilken verdensdel dere har tenkt å velge når dere kanskje begynner å jobbe med de forskjellige verdensdelene. Vi bor jo i Europa. Det er veldig mange land i Europa som ikke jeg kjenner, Eline. Kjenner du noen land i Europa? Nei. Jo, det gjør du da. Hvor er nabolandet vårt? Sverige? Nei, Oslo, det er hovedstaden vår. Og jeg vet at noen i småskolen er veldig interessert i Amerika, Sør-Amerika. Men jeg vet heller ikke så mye om Australia. Kanskje jeg skal... Når denne boka blir full, kanskje jeg bare skal begynne på en bok om Australia? Jeg vet hvem de som bor i Australia. Ja, hvem er det som bor i Australia? Det er pandaer. Og koalabjørner. Og slanger. Jeg gleder meg til å høre om deres bøker. Men du, nå må jo jobbe. Vi kan ikke danse hele tiden. Jo. Og hvis vi sier ha det nå, så kan vi late som vi jobber, og så begynner vi å danse. Ja. Ok, nå må vi jobbe litt. Jeg skal skrive om Madagaskar, og så ses vi om litt. Ha det!